Helikopterpilot ble truffet av laserstråle i øyet. På Nesodden har rebelsk ungdom okkupert et hus. Hei og velkommen til TV 8 News. Lørdag kveld ble en pilot fra Harstad belyst i øyet med laser. Vi står her med Erik Levin, pilot i 330-skvadronen. På lørdagskveld ble han dramatisk belyst i øyet da han fløy over Harstad. Satan, jeg kjørte, og så fikk jeg det her rett i øyet. Jeg ropte bare, au! Og så snudde jeg meg bort da. Levin ble med på å rekonstruere hendelsen. Altså, jeg kom flygende her, ikke sant? Så traff hestkuken deg rett i øyet. Au! Laser som ble brukt var av typen grønn. Hvis den hadde truffet kamera, kunne det ha skadet det permanent. På lørdag gikk det heldigvis ikke alt for galt, og besetningen kunne fortsette redningsoppdraget. Like bra går det ikke nødvendigvis neste gang. Dette skjer dessverre alt for ofte, men i dette tilfellet så kunne vi fortsette oppdrag. Hva faen i ***? I Libya har det nå gått rykter om at Gaddafi endelig er funnet. Ryktene har blitt bekreftet fra vår korrespondent i Libya. Nylig har vi fått høre at en gruppe okkupanter har tatt over et hus på Nesodden. De kaller det Hiye, og vi har tatt en liten kikk på det. Dypt inne i Nesoddskogen ligger det et forfallent hus. De kaller det Hiye. Før sommerferien okkuperte Tuva og vennene hennes det. Vi fikk komme på besøk. Vi hadde akkurat vært på Kakkelakken, som var et gammelt okkupert hus i Torgata. Og så ble det kom snuten og tok dem, så vi bare, faen, nå ville vi ha vårt eget. Og så lette vi over hele Nesodden, så fant vi dette her. Nå ser det ganske koselig ut her, men hvordan var egentlig tilstanden i Hiye da de kom? Helt jævlig. Det var faktisk helt jævlig. Det var ikke noe sånn narkested. Jeg mener, det var tepper på gulvet som hadde begynt å råtne, så det hadde blitt sand på en måte. På en annen måte så var det en seng som jeg nesten kunne se midden i. Vi har stjålet mye av det, men vi kastet det mest for det sånn dritt. Hva gjør det egentlig her? Noen røyker hasj, andre drikker, noen ser på, og jeg pleier å tisse. Jeg synes å okkupere huset er viktig, fordi det er jo et sted man kan være, og ingen er der. Jeg mener, herregud, bruk ressursene Norge har, liksom. Ungdommer er jo rike, kan ikke kjøpe vårt eget klubbhus, må vi stjele. Nå er det straks 10-årsjubileum for 11. september i USA, og amerikanere har samlet seg på forskjellige minnesmerker for å minne offrene av terroren. Sikkerheten er derfor økt. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for nå.